Men da skal jeg trave i vei litt her og så si litt om hyttebygging i fjellet, i hvert fall litt som har med de trendene og utvikling å gjøre når det kommer til den fysiske bygginga da. Og hvordan det påvirker beitebruken. Så var det det å komme seg fremover her da. Ja, der ja. Det vel kanskje sånn i Norge nå at ja, det kan i hvert fall se ut som det har blitt en slags menneskerett å få lov til å bygge hytte i Norge. Da. Så, men de fleste har vel fått med seg at det bygges fryktelig mye. Og det får også mye oppmerksomhet i mediene, kanskje spesielt nå når det ble ulovlig å reise på hytta under covid-pandemien. Da så man plutselig betydningen, altså hvor mye hyttene betyr for mange nordmenn. Det ble ganske mye, ja, skal vi si, konfliktpreget stoff i mediene. Nå elsker jo mediene konflikter, da, så det er ikke så rart det. Men det er kanskje mer sånn på langsiktig basis, da, så er det tre andre, skal vi si, konfliktområder som er litt mer varige, og det ene er jo det klimaavtrykket som hyttebruken vår gir, altså vi reiser til og fra, og de nye hyttene de bruker en del energi, og de tar en del arealer, og det skal gjerne litt infrastruktur til, så at det får et naturavtrykk også, den hyttebyggingen. Og selvfølgelig så er det et langvarig, skal vi si, avtrykk mot landbruket, som i hvert fall i en del områder da, gir seg utslag i konflikter mellom beitebrukere, det kan være konflikter om arealbruk og så videre. Så det jeg tenkte jeg skulle se litt nærmere på det, det er om det er spesielt press på fjellet, og hva det er eventuelt med beitebrukerne, og hva skjer med de. Så som bakgrunn for det, så har jeg vært med å lage noen rapporter om hvordan det er med hyttebygging i forhold til fjellet nå, de siste årene, på oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet. Så må jeg jo bare minne om at det blir kanskje litt konfliktpreget det her, men jeg synes tross alt egentlig med tanke på hvor mange hytter det er og hvor mange beitedyr det er ute i det norske landskapet, så går det egentlig stort sett bra da. Jeg må jo si det. Og så er det jo viktig å huske på at alle konflikter har flere sider. Jeg har bare plukket ut to av dem, og det kan du si, det ene er jo sett fra gårdbrukeren sin eller beitebrukeren sin side, og den andre fra hytteeieren sin side. Hvor du kan si at ja, jeg trenger jo ikke å lære dere om dette her, de fleste her kan vel antagelig mer om dette her enn meg, men det er klart for beitebrukeren så er det jo eventuelt tapte beiteområder og gjæreproblematikk og skader på husdyr, når, så som på bildet her, vi ser noen har satt opp sitt eget lille smarte gjære, som kanskje ikke var så lurt allikevel. Mens for hytteeierne så kan det jo være møkk og skader på biler, og gjærer kan oppfattes som stengsler, og det er jo sikkert en del folk som er redde for storfe og litt forskjellig. Det er mange forskjellige problemstillinger, da, men de har i hvert fall flere sider. Det er ikke sånn at den ene har rett og den andre har galt nødvendigvis. Det kan være litt begge deler. Når det kommer til fritidsboligen i Norge, så har det egentlig kort og godt eksplodert. Det må vel kunne sies å være riktig. Det bygges altså mellom 3 000 til 5 000 nye fritidsboliger per år. Det er altså i toppåra da, så kan det være et par år etter hverandre med 10 000 nye hytter. Og som dere ser på statistikken fra 2000, fra 347 000 til 2022, så er det 445 000 hytter nå, eller fritidsboliger etter matrikkelen da. Og så må man i tillegg ta hensyn til at hyttene ser litt annerledes ut nå enn det de gjorde før. Det bygges gjerne litt større og med mer infrastruktur og, skal vi si, større inngrep da, i omgivelsene. Og det er vel egentlig ingenting som tilsier at det her kommer til å stoppe med det første. Nå får vi jo se den økonomiske utviklingen, hvordan den går nå fremover med hensyn til det som har skjedd den siste måneden, men det ligger i hvert fall veldig mye planer ute for videre hytteutbygging. Og hytteutbyggingen gir jo veldig mange former for relaterte inngrep, så når man bygger firefelt langs Mjøsa, så er det ikke for å få tungtransporten opp i 110, for den har ikke lov til å kjøre mer enn 80. Så de firefeltsveiene og den utviklingen som skjer på veinettet, den skyldes jo i stor, i hvert fall tildels, toppene som kommer rundt helgene, og det er folk som skal på hytta. Og de legger nok ikke strøm for å oppover dalene for å tilfredsstille storindustrien på Ringebu. Det er nok mer andre krav som gjør seg gjeldende i fjellområdene, som gjør at
Den utviklingen vi har sett, den krever også arealinngrep andre steder enn der hvor hyttene bygges. Det er det som er poenget. Og andre former for, skal vi si, økonomiske insentiver rundt omkring der, i form for eksempel på strømnett og fordeling og så videre da. Så har det jo vært spørsmål om fjellet er spesielt utsatt. Fjellet er attraktivt som beiteområde, og fjellet er også attraktivt som hytteområde. Det ser vi blant annet på nettsider som denne her, på velghytte.no, så kan du da søke etter hytter som ligger over en viss høyde over havet, og med en viss kjøreavstand da. Så det er et press mot områder som har skisesong på vinteren og fine turområder på sommeren. Og hyttesalget, det har jo økt nå de siste to årene, og prisene under covid-epidemien har gått opp med over 20% per år. Så det er mye som tyder på at det her kommer til å fortsette. Så det vi har gjort er å se på de fjellkommunene i Sør-Norge, det er 113 kommuner. Og så har vi sett på det, spesielt på det området som ligger rundt skoggrensa. Det er kanskje, ja, nå er det ikke helt, det går jo selvfølgelig beitedyr i skogen nå, omtrent 40% av beitedyra som slippes i Norge slippes nede i skogen, mens omtrent den andre 60% slippes i skoggrenseområdene og løper opp og ned eller er i skoggrenseområdene. Gjerne oppover i fjellet på sommeren og ned igjen i skogen på høsten da, hvor den også starter på våren. Så det er litt, men det er ganske god kobling da mellom hvor det bygges nye hytter og hvor det slippes beitedyr da. Det vi har gjort i disse studiene er å se mer på 15 utvalgte områder for å gå litt i dybden der da. Jeg skal si litt mer om det. Her er de områdene vi har sett på hytteutbygging i Fageråsen på Trysil og Ringbufjell, Haugastøl og Tyen og så videre nedover. Og i de områdene da så ser vi det at det er en forholdsvis lav andel av de nye hyttene og av de gamle hyttene for så vidt som ligger over selve skoggrensa, men veldig mange av dem ligger rett i nærheten av skoggrensa, altså like under eller rett over. Omtrent 25% ligger i det skoggrenseskiktet, overgangen mellom skog og fjell. Og så er det en god del hytter, og kanskje i større og større grad nå, flere hytter som bygges litt lenger ned enn tidligere. Ja, det har vi sett en trend på som går tilbake til tall fra 1945, som viser at andelen nye hytter i høyt oppe i fjellet blir lavere og lavere. Så vi ser at man bygger lenger ned nå enn det man gjorde tidligere. Og det kommer selvfølgelig av at det bygges i hyttefelt og ikke så mange enkelthytter. Du har ikke de hyttene som bygges 2 mil på Hardangervidda lenger. De bygges ikke lenger, det er ikke lov. Det bygges i større grad i hyttefelt på grunn av vei, vann, internett og så videre. Da er det både mer lønnsomt og lettere å få til i hyttefelt, og de ligger ofte litt lenger ned i terrenget. Og den trenden holder seg også når vi ser litt på nyere områder. Og den gjelder også i absolute tall. Så det bygges jo fantastisk mye mer hytter nå enn det ble bygd i 1945. Og når vi ser på andelen så kan det være litt skummelt, men det gjelder også når vi ser på absolute tall. Så i de øverste områdene opp mot fjellet så bygges det færre hytter nå enn tidligere. Og det tilsier kanskje at det ikke er så stort press akkurat på selve fjellområdene, men det er klart, bygger du hytter rett under skoggrensa så skal du nå opp i fjellet på tur, så det vil ikke redusere trafikken i fjellet eller noe sånt. Og her er et lite lokalt eksempelkart på hvordan vi har jobbet. Der ser dere de svarte prikkene av hytter under skoggrensa som er grønn, og så er det røde prikker som er hytter over skoggrensa. Det er Haugastøl og Ustad også. Det er et av de mer ekstreme tilfellene. Så kan vi jo stille oss spørsmål da. Stemmer den påstanden her som kommer innimellom om at hyttefeltet blir ofte bygd i gode beiteområder? Da kan vi jo se litt på hvor hyttene ligger i forhold til hvor sauen går da. Så dette er en artikkel jeg og Lars Østby Hemsing i Vang kommune skrev for noen år siden, men jeg tror fortsatt egentlig tallene stort sett gjelder.
Når ser dere på det kartet til venstre der, med det røde kartet der, viser tettheten av fritidsboliger i Norge. Det er sikkert litt overraskende for mange at Oslo er det området med flest fritidsboliger, men det er klart det er veldig mye sekundærboliger og fritidsboliger i Oslo. Men hvis dere ser oppover dalbygdene og fjellområdene generelt, så er det høy tetthet oppover Gudbrandsdalen og Hemsedal, Beitostølen, Hallingdalen, bortover også mot Setesdal og de områdene hvor det faktisk da slippes mye beitedyr. Og på kartet helt til høyre så vises tettheten av slepte sau på beite i utmark. Og hvis du kjører en overlay mellom den, så finner du at det faktisk er ganske god sammenheng. Og dette er egentlig ikke veldig rart. Det er selvfølgelig så at de tradisjonelle hyttefeltene i Norge ble lagt i seterområdene hvor det var tilgjengelig vei og infrastruktur. Og det er også de områdene hvor man tradisjonelt har slippt ut sauen og storfe, og det er klart man slapp dem der hvor det var best beite. Så den påstanden, den trenger du ikke å være professor i noe som helst for å skjønne at det er logisk i seg selv. Men så er det noe med de nye hyttefeltene, og en del av de nye hyttefeltene, de trenger ikke nødvendigvis å ligge i de beste beiteområdene. Det bygges nå en del konsentrerte hyttefelt i områder som har mye lavere beiteverdi. Det kan være veldig verdifullt for de få beitebrukerne som er der, men hvis du ser på beiteverdien i utmarka i de områdene, så kan det være forholdsvis magert beite. Et godt eksempel kan være Trysil. Trysil er dominert av fattig berggrunn og lavevokst vegetasjon og har egentlig ganske lav beiteverdi, og det bygges vanvittig mye hytter der. Mens andre områder, sånn som Oppdal, der er det vanvittig bra beite og bygges mye i beiteområdene. Så du kan si at dette er ikke en konflikt som, eller en potensiell konflikt som har en jevn og god og enkel fordeling. Du må nesten se på det fra sted til sted. Det er store variasjoner. Noen nye hyttefelt bygges som sagt uten at det nødvendigvis har store konsekvenser, mens andre bygges der det har store konsekvenser. Men generelt så ligger de fleste eldre hyttefeltene, hvor det også da foregår fortetting nå, i områder med utgangspunkt hvor det er god beite lokalt da. For det er jo det lokale som teller da, det er det der hvor gårdbrukeren slipper sauen sin, det er de tilgjengelige beitene han har som teller. Ja, så noen små tanker her nå. Det er jo veldig lite sannsynlig at den utviklingen vi ser av fritidsboliger nå kommer til å følge skoggrensa oppover, når den flytter seg i forhold til klimaendringer. Det vil si at det kommer ikke til å, konflikten med fjellet i forhold til hyttebygging, tror jeg ikke kommer til å øke i tida fremover. Det er ikke i fjellområdene man kommer til å merke størst pågang fra hyttene nå. Det er fordi hyttene bygges lenger ned, altså man ønsker mer infrastruktur, og fordi skogen delvis er på vei oppover. Men dette er jo et veldig langt perspektiv da. Så vi får se hvordan dette går, men presset på fjellet i forhold til hyttebygging kommer til å fortsette å være stort, men ikke noe større enn det det er nå. Og det skilles altså at man ønsker infrastruktur, og det er billigere å bygge samlet, og dette er egentlig bra med tanke på utnyttelse eller bruk av naturen, at man får konsentrert boliger og infrastruktur og hytter til enkelte områder. Men for det er klart, de som har beitedyr i akkurat de områdene, så vil det ikke være spesielt attraktivt da. Så er det en ting til også, det er at hyttene er jo en ting, men så er det trafikken det medfører. Det kan være i form av veier, infrastruktur, gjerder eller folk, sånn som her. Så vi ser jo en ting er at det ikke bygges hytter mer i fjellet enn før, men det vil ikke si at det ikke er flere folk i fjellet enn før. Og dette har også effekter på både natur og beitebruk, både sommer og vinter. Så det fra ferdselstellerne mellom Mysesetter og Rondvassbu har registrert en 60% økning i sommertrafikk. Og hvis du ser på vintertrafikken fra Strava, så er det god spredning på vinteren også, og mye folk innover i de områdene på vinteren også. Dette er bare et eksempel på at det er ikke bare, man sitter ikke på hytta si, men beveger seg i terrenget rundt. Og det gir jo utfordringer kanskje i forhold til utsetting av saltsteiner og gjerder og forskjellig infrastruktur som skal til når du har beitedyr da. Så noen strøtanker nå før vi tar litt småprat mot slutten her, det er at
Det er mer mine tanker at fortetting i eksisterende felt er ønskelig sammenlignet med det at man sprer masse hytter rundt omkring. Det kommer til å bli mye mer veier av det, og mye mer infrastruktur og mye mer trøbbel av det. Det kommer til å ha mye større effekter på biologisk mangfold. Og så har jeg lyst til å minne om at selv om det ikke bygges så veldig mye flere hytter i fjellet, så er det mye mer trafikk i fjellet i form av folk. Og så mener jeg det at alle de nye hyttene, som, selv om de ikke kommer akkurat i fjellet, så kommer de i de områdene hvor beitebrukerne holder til, for de er like under skoggrensa. Og når det kommer masse andre ressurssterke interesser inn i de områdene, så vil det i seg selv gi et tap for beiteinteressene. De taper terreng, både fysisk og psykisk og økonomisk, holdt jeg på å si. I hvert fall sosialt, da. Jeg tenker at det er utrolig viktig å synliggjøre beiteinteressene bedre. Dette er jo noe forskjellige folk ved NIBIO og Ruralis og selvfølgelig Bonde- og Småbrukarlag og andre har jobbet med i mange år, men jeg tror kanskje det må styrkes enda litt mer og tydeliggjøre beiteinteressene enda bedre i planprosessene når avgjørelsene skal tas. Og så vil jeg jo si det som sagt at konfliktene mellom beitebrukere er svært ujevnt fordelt. Altså det, jeg har sett på en del sånn GPS-logging av Savo nå. Jeg så akkurat på et par-tre besetninger fra Trøndelag hos Mikael Angeloff, som har beitebruket i utmark, og det var helt utrolig. Det var tre besetninger som var slept, og den ene besetningen den bare løp rett inn i hyttefeltet og var der hele sommeren og flyttet seg ikke ut av hyttefeltet. Mens de to andre besetningene de løp rett opp i fjellet og var borte resten av sommeren. Så det er jo utrolig lite, eller et egentlig ganske vanskelig tema å få styring på. Det samme er det med en del storfeflokker også. Noen løper rett i fjell så blir der, mens andre traver rundt og dytter på biler og ordner med gjerder og rydder godt opp da, vet du. Så, men generelt så vil jeg kanskje også tenke det at det kan hende at det er en bra oppdragelse for de som kommer fra byen og reiser på hyttene og får møte husdyra også. Så jeg er ikke så sikker på om beitebrukerne nødvendigvis taper terreng på lang sikt hvis du ser litt større på det. Og tross alt så er det rimelig mange hytteeiere og rimelig mange beitedyr ute, og så konfliktene må jo tross alt sies å være små sammenlignet med hva de kunne vært. Da har dere fått noen strøtanker delvis basert på forskning og litt synsing mot slutten her.